President. Forurensning kjenner som kjent ingen landegrenser. Det hjelper lite med en ambisiøs miljøpolitikk med strenge utslippskrav for egen industri dersom utslippene kommer fra andre land. Det har vi blant annet i lang tid fått erfart på Sørlandet, der sur nedbør fra kontinentet, særlig land i Sentral- og Øst-Europa, lenge gjorde at laksen var utryddet fra flere elver og vassdrag. Nå har heldigvis utslippet av svoveldioksid og andre miljøskadelige utslipp gått ned, som følge av en rask teknologisk utvikling og nedlegging av gammel forurenende industri i Sentral- og Øst-Europa. I Finnmark sliter en dessverre fremdeles med betydelige forureninger og sur nedbør fra naboland. De alvorlige miljøforureningene i form av svovelutslipp fra den russiske industrien i Nikel, bare få kilometer fra den norske grensa, har vært på den politiske dagsordenen lenge. Allerede i 1989-1990 tok Syse-regjeringen initiativ til at Norge skulle bidra økonomisk til å redusere de miljøskadelige utslippene nær den norske grensa fra det daværende Sovjetunionen. Denne forureningen er ikke et stort problem bare for Russland alene, den er også et stort problem for Norge. I 1999 ble det inngått en avtale med Russland om bygging av en ny renseovn og tilhørende svovelfabrikk i Nikel. Investeringene var planlagt til om lag $93,5 millioner og skulle finansieres med tilskudd fra Norge på $270 millioner, tilskudd fra Sverige på $3 millioner og lån fra den nordiske investeringsbanken på $30 millioner. Resten skulle finansieres som egenandel fra det russiske selskapet Norilsk Nickel. Dette skulle gi en reduksjon i utslippene fra smelteverk av svoveldioksid, støv og tungmetall på minst 90% i forhold til 1999, dersom prosjektet ble gjennomført. Dette ville gi en merkbar forbedring av helse og miljø lokalt på Kolahalvøya og for miljøet i Finnmark. Ombyggingen startet i 2002, og om lag et halvt år forsinket kom den i gang. Dessverre har prosjektet fått en lang rekke nye forsinkinger som følge av tekniske problemer på russisk side. Forsinkingene har også ført til økte kostnader. I budsjettproposisjonen for 2001 ble Stortinget gjort kjent med at på grunn av at ledelsen i Norilsk-konsernet ennå ikke hadde tatt stilling til framtiden for smelteverket i Nikel, ble modernisering av smelteverket i tråd med avtalen med Norge ikke lenger aktuell. Tiden var da for knapp til at en modernisert smelteverk som møter miljøkravmålene i avtalen med Norge kunne stå ferdig i 2010. Høyre støtter regjeringens avgjørelse om å avvikle den norske støtten til modernisering av smelteverket i Nikel. Den manglende framdriften på russisk side, og ikke minst at eierne i Norilsk Nickel hadde hatt stor fortjeneste for fabrikkene de seneste årene, gjør at det er vanskelig å forsvare løyving av norske midler til dette prosjektet. Den russiske industrigiganten Norilsk Nickel er verdens største produsent av nikkel og palladium, og hadde i 2010 en omsetning på $15 milliarder. Her er det altså fullt mulig for den som har ansvar for forureningen, også å finansiere nødvendige modernisering og rensetiltak. Her bør absolutt forurener betale. Etter 20 år med forhandlinger om miljøtiltak opplever vi dessverre at ingenting har skjedd på russisk side. Dette til tross for at både Norge og andre nordiske land tidligere har satt av pengefond til renseteknologi. Å redusere utslippene fra industrien på Kolahalvøya er først og fremst et russisk ansvar. Det gjelder også for finansieringen. Men det betyr ikke at det ikke er viktig oppgave for norske myndigheter å legge press på Russland for at de skal ta sitt miljøansvar. Skal vi løse problemer med forureninger over landegrensene, er vi avhengig av effektive internasjonale avtaler. Derfor har vi fått Kyoto-avtaler som regulerer utslipp av klimagasser. Derfor fikk vi Montreal-avtaler som regulerer utslipp av karbonnedbrytende gasser, og derfor har vi fått Göteborg-avtaler som regulerer blant annet utslipp av NOx, for å nevne 3 i en lang rekke internasjonale avtaler. Derfor er vi også avhengig av avtaler med Russland, enten som bilaterale avtaler eller en mer omfattende multilateral internasjonal avtale for å redusere deres svovelutslipp. Det er derfor viktig med en kontinuerlig aktiv politikk overfor Russland for at de skal sette i verk tiltak som kan redusere svovelutslippene fra Nikel. Erfaringene så langt har dessverre ikke vært positive, men vi må likevel holde fram arbeidet med å få russerne til å følge opp sine forpliktelser.